Hei, jeg heter Lene Nygaard. Jeg bor på Heimdal i Trondheim. Jeg har vært i Budapest på tannbehandling. Jeg var der i september i fjor, 14 dager i april, året før, 14 dager. Og datteren for dit, for jeg har gått til tannpleier her i mange år med tannkjøttbetennelse. Og her skulle de ha 300 000 for det samme som jeg har gjort i Budapest, for 50 000. Jeg først kom inn til hotellet og ble veldig godt imottatt. Og dagen etterpå så har vi time på klinikken, som vi også har vært veldig godt mottatt. Med norsk og svensk tolk, som var alle tiders. Og en veldig trivelig tannlege. Gikk jo over alt forklart hele veien. Tolken var med, for jeg er ikke så god i engelsk. Og forklare hva de skulle gjøre, og hva som skjedde. Og en ting må jeg si, jeg merket ingenting av behandlingen. Det var rett og slett smertefritt. Fikk du god bedøvelse? Veldig god bedøvelse. Jeg grua jo veldig, for det var mye som skulle gjøres, men det var ingenting å gru for, jeg kjente absolutt ingenting. Det var behagelig på alle mulige måter. Tannlegen anbefalt meg å sette inn, jeg har jo mistet flere tenner, og sette inn plantat. Og det gjorde han, og neste gang jeg kom så satt en broa oppå der. Og når jeg skulle sette inn en plantat, så tenkte jeg, å herre min, herre kan aldri gå bra, for det hørtes, det ble helt skremt det. Men ikke det heller kjente jeg. Absolutt ingenting. Og jeg går nå til tannpleie her i byen har gjort, jeg har ikke vært der noen siden jeg var i Budapest, men bare rensing av tennene, kjempevondt. Så jeg fikk i alle tiders behandling, jeg kan ikke få takk godt nok for det. Og jeg skal tilbake på kontroll nå i august. Jeg var jo 14 dager hver gang, og hver tur. Og den første turen gikk nå veldig fint, for da har vi veldig godt vær. Men når vi var der i september så var det litt kaldt, men vi fant på ture, vi var på båttur og busstur og fikk sette oss ordentlig om. Så det var en ferietur på en måte. Det var en utrolig fin klinikk. Og alle de jeg omgikkes med som jobbet der, har bare positivt å si. Ingenting annet. Og var de litt forsenka, så fikk vi kaffekort og fikk ordnet oss kaffe. Ja, var det litt forsenkelse som det kan bli overalt, så var det ikke noe problem. De ordnet ut, og det var en kjempefin klinikk. Og så ville jeg takke hos Solfrid Solheim, for hun fikk meg dit. Det satte jeg veldig stor pris på. Men hun vet jo det, men jeg kan få takke her også. Så ellers sånn, jeg har gått uten tenner enda sikkert, tenker jeg. Hvordan har ting forandret seg for deg etter at du har fått den behandlingen nå? Etter jeg har fått den behandlingen, så kan jeg nå i hvert fall smile igjen. Og har fått veldig fine tenner. Dette var mest i nærmunnen min. Jeg har bestandig gått med veldig små nærtenner, for jeg har ikke hatt bitt før jeg har hatt større tenner. De ordnet til og med bittet, så jeg fikk mye finere tenner enn jeg noen gang har hatt. Det er helt utrolig. Så jeg anbefaler til alle, ikke være redd for å reise dit, det er helt kjempefint. Og på hotellet vi bodde, Amadeus, kjempefin betjening, trivelig, blid. Vi hadde det fint på alle mulige måter. Jeg kunne aldri ha tatt en sånn behandling her hjemme, for det har jeg ikke hatt råd til. Så har jeg ikke fått vite om det her, så har jeg gått uten tenner enda. Det er helt sikkert. Men det var jo sikkert et stort inngrep i økonomien din lell, var ikke det? Nei, det er stor forskjell på 50 000 og 300 000, så 50 000 går an å avhøye, men å begynne å låne 300 000 for å få tenner inn i munnen, det ser ikke mye penger til i hvert fall. Så jeg er veldig tilfreds med alt på det priset. Det går ikke noe sammenligning, ingenting. Jeg er bare positivt å si, rett og slett.